Olajan er på tur åt skogen for å hogge emna til færing og fembøring. Her er et lottemne til fembøring. Kaffe og kaffebål må til når han har hatt en lang økt i skogen. Elever fra by skole er med å hogge emna til fembøringen. Der drar guttene ned et emne til Betta. Jeg sages kjøre dem til fembøring. Dette er kjørt til færing. Her grophugges spettene til færingen. Det er mye kroker som skal til for å få sammen en båt. Harald høgg furukrok til bånd i både færingen og fembøringen.